Ja, DNB-sjef Rune Bjerke håper den interne granskingen vil bevise at han er dum. I en pressemelding skriver Bjerke at han ser frem til granskingen, og at jeg er overbevist om at den vil vise at både jeg og styret er for dumme til å vite hva som foregår i et skatteparadis. Og reporter Sturlevik Pedersen, reaksjonen har ikke latt vente på seg. Nei, de dumme har i dag reagert på å bli assosiert med Rune Bjerke, ettersom de dumme setter etikk veldig høyt. Skulle nå hatt med meg lederen for de dummes forbund, men hun har dessverre låst seg inne på herretoalettet. Hallo, kan du høre meg? Ja, du må på do igjen, men du får ikke opp knappen. Ja, vi har også med oss Marius, som er ekspert på dumme folk. Ja, jeg utpeker folk som dumme hver dag. Er Rune Bjerke virkelig så dum som han sier? Nei, alle vet hva man driver med i Luxemburg og i Panama. Ja, da må jeg stoppe deg, for vi har fått inn en grafisk framstilling som skal gjøre det enklere for alle dumme å skjønne hva vi snakker om. Og her er et bilde av en palme for å vise at Panama ligger i sydlige strøk. Ja, vi tar en liten pause her på 5080 Nyhetskanalen, og når vi kommer tilbake så spør vi, kunne Rune Bjerke vite at DNB hadde noe å gjøre med DNB Luxemburg?